Jeg vet ikke hvor langt vi kom på det fjerde kapittelet, men vi var inne på flere av de versene tidlig også. Men det som det kapittelet veldig spesielt trykker på, det er dette her med ansvaret som foreldrene har for å lære barna det som de selv har fått fra Herren. Og at de må passe på at ikke det legger noe til det som er skrevet, og eller trekker noe fra. Men det ord som kom for meg, en setning som kom for meg like før jeg reiste her på møte, jeg tror det står i Galaterbrevet, der står som skrevet står. Paulus skriver som skrevet står. Og det er en veldig sterk uttalelse, som skrevet står. Det er det som jeg har lyst til under pinsestevnene, kanskje i det første møtet vi skal ha da på lørdag formiddagen, å trykke litt på. For det er det som holder på å forsvinne fra nesten alle medier i dag. Det er det som skrevet står. Man bygger alt opp om følelser, og man bygger opp om gode følelser, og velger ut de skriftstedene fra Bibelen som kan fremme mennesket, som får mennesket i fokus, og som er til min fordel økonomisk spesielt, og helsemessig, og alt som har med det daglige livet å gjøre. Dette med himmelen og det evige, det forsvinner ut av forkynnelsen. Det med Jesu gjenkomst, det er jo ingen som preker lenger. Det er jo ingen som preker lenger. Så i hvert fall er det veldig få. Men her er det at han trykker på det, og så viderefører til sine barn dette her som de har lært. Og å ta vare på, som han sier i tredje verset, at dere ikke glemmer deres Guds pakt, og så videre. Så forteller han videre om dette her, at det var bare en liten flokk. De var jo bare en liten flokk. De var 72 mennesker. Så var hele Guds menighet. Men det var ikke menigheten til Gud når den var på sitt lavmål. Når menigheten var på sitt laveste, så var det bare Abraham alene i hele verden som hadde forbindelse med Gud. Ikke en sjel i verden hadde forbindelse med Gud. Da kom Gud ned til Abraham i Mesopotamia. Der står herlighetens Gud åpenbart seg. Du vet, det står i Apostlenes 7. Stefanus begynner sin mektige tale fremfor det høye råd, som avslutter med at han ble steinet til døde. Da begynner han sitt tale med herlighetens Gud åpenbart seg for Abraham, mens han enda var i Mesopotamia. Abraham, han var i en familie med månedyrkere. De tilbar månen, det gjør jo muslimene. De har jo månen i sitt store flagg og i sine hellige symboler. Det er månedyrkere. Og derfor har de jo denne svære Kaba-steinen som ligger der i Mekka, som kom ned fra månen, denne svære firkantet svarte steinen, som kom fra deres Gud. Og det er en lang historie, vi skal ikke komme inn på det. Men Gud tok ut Abraham, og så videre førte han det til kona si, Sara. Sara grep det, og så er det at de drar ut, og så henger faren seg på, og noen følger det og lott seg på. En lang historie. Det var ikke det som Gud i utgangspunktet hadde ment. Det var at det skulle være han og Sara som skulle reise til et land og grunnlegge en ny slekt. Ikke noen sånn fetter og kusiner i kristendom, sånn ungene til Lott og alt dette her. De ble jo blodskamsbarna som ble født der i blodskam. Men det var bare Abraham, og så var det hans sønn Isak, og så var det hans sønn igjen Jakob, og så var det Jakobs 12 sønner, og så fikk de seg sine hustruer og noen barn, og så var de 72 sjeler som reiste ned til Egypten. Og det er det Herren, det er det han minner Israels folk om, at dette lille folket, det var det som Gud hadde i hele verden. Tenk det, at det var Abraham alene, så ble de to i menigheten, fordi Sara var utvalgt til å ta imot denne visjonen, ta imot dette synet. Så kom menighetsmedlem nummer 3, det var Isak. Og så gikk det en liten stund, så sier Gud til Abraham, nå skal du ta livet av medlem nummer 3, ta med deg den skarpe kniven, og så slakter du han, så er det tilbake til 2 stykker i menigheten. Det skal tro til det, og så være en menighet i hele verden på 3 stykker, så får du beskjed om å ta livet av den yngste, altså den eneste i ungdomsmøtene, det var jo Isak, du skal ta livet av ham. Så vet du hele historien hvordan den fulgte på, og nå er de altså kommet etter 430 år ut av Egypten, og så sier han der i kapittel 4, har dere hørt om noe sånt, sier han?
Han sier, jeg har hørt om sånn, sier det 32 verset, spør fra den ene enden av himmelen til den andre om det har hendt, eller om noen har hørt noe så stort som dette her. Hva er det som så stort med det da? Og om noen folk har hørt Guds røst midt ut av illen, så det som du har hørt og er blitt i livet. Eller om Gud har prøvd på å komme og ta seg et folk midt ut av et annet folk ved prøvelser, ved tegn og undergjerninger, ved krig og med sterk hånd og utstrakt om og store forferdelige gjerninger, slik som du med de egne øyne sett Herren deres Gud gjorde med dere i Egypten. Dette har du, sier han, fått se for at du skal vite at Herren, han er Gud. Du har sett det, 10 mektige undergjerninger som Gud gjorde for å føre dem ut. Overhovedet ikke en eneste våpen, ikke et skudd, ikke en pil, ikke et spyd, ikke en bue. Ingenting, ingenting våpen hadde de. De hadde ingenting. De hadde bare en hemmelighet, det var kraften i blodet. Herren sa, det er gjennom blodet at jeg skal frelse dere. Jeg vil se blodet, ikke jeg vil se kuler og krutt og kanoner og mektige strateger og dyktige militære, men jeg vil se blodet. Jeg vil se et folk som har tro på blodet. Jeg vil se et folk som har tro på kun én ting til utfrielse, det er blodet. At de stryker dette blodet på dørstolpen og dørstolpen, så sier han, da vil jeg gå det forbi. Da er det at jeg vil frelse dette folket. Og denne frelse, den gikk fra hus til hus. Morderengelen gikk forbi. Og hver gang de passerte, morderengelen passerte en ny dør, så var det huset frelst. Ja, men hva med neste hus? Ja, hvis han så blodet, så var det huset frelst. Det var ikke slik at det var en massevekkelse, plutselig så han alle dørene, men han skulle gå fra hus til hus, vil gå forbi, og så vil jeg se hver enkelt. Det var ikke et blod som skulle strykes for hele menigheten, men hver og enkel må ta kontakt med blodet. Og slik er det at hver og en av oss, vi må ha personlig kjennskap til blodet, og det må ha renset oss hver og en for en. Så sier han her, at sånn tok Herren ut, for at du skulle vite. Og så kommer dette med han. Jeg synes det er dyrebart med folk som tror på en Gud. Hvor godt det er at vi slipper, sånn som Israel, han sier til Moses, nå må dere fortelle barna deres at den som fridde dere ut av Egypten, det er en som betegnes med det personlige pronomenet han. Ikke dem. Han sa at, dere må få dette med han. Herren på panna, det skal skrives i en boks, i en læreboks på panna, på den høyre hånd, det skal skrives på dørstolpene, på dørtrene, det skal skrives på porten, det skal tales om når dere sitter ved bordet, når dere går på veien, når dere legger dere om kvelden, når dere står på morgenen, skal dere tale om han, om den ene Gud, at Herren, hør og Israel, Herren er Gud, Herren er en. Nå er jo det skiftet ut, sier at nå må du lære barnet at Herren er tre. Må du huske det, Herren er tre. Du må tale om når du sitter ved bord, Herren er tre, og så videre. Men hele Abrahams slekt har aldri hørt noe annet enn at Herren er en. Herren er en. Det var Abrahams Gud, forstår du? Og her så leser vi om det. Så står det i det femte verset. Du har fått se alt dette for at du skal vite at Herren, han er Gud. Ingen uten han alene. For himmelen, fra himmelen har han latt deg høre sin røst for å lære deg, og på jorden har han latt deg se sin store ild, og hans ord har du hørt midt ut av ilden. Fordi han elsket dine fedre og utvalgte deres etterkommer, så førte han deg selv med sin store kraft ut av Egypten. Og så står det nede med henne i det 39. verset, så skal du da i dag vite og ta det til ditt hjerte, at Herren han er Gud, både i himmelen der oppe og på jorden her nede, han og ingen annen. Og du skal ta vare på hans lover og hans bud, som jeg gir deg i dag, for det kan gå vel, og dine barn etter deg, for at du kan leve mange dager i det land Herren er Gud, gir deg til evig eie. Ja. Sånn er det at han sa, alt dette må du ha inn i barneoppdragelse, de må få det inn med morsmelka, at det er en som heter han, det er en som heter Gud, han alene er Gud, ingen andre førte dem ut, men med utstrakt arm var det han alene. Det var han som kløyvde havet, det var han som førte dem ut. Så er det at vi ser videre i det 41. verset. På den tid skilte Moses ut 3 byer på hins side Jordan, på østsiden, for at en vanndraber som hadde stått sin neste gjel av vannvarer utenfor abort har til ham, kunne fly dit til en av disse byer og redde livet. Det var Beserjørkenen på sletten for Rubenittene og Ramot i Gilead for Gadittene og Golan i Basan for Manassittene. Og dette er den lov som Moses la frem for Israels barn, og dette er de vitnesbyrd og forskrifter og så videre.
Det er litt underlig, eller det er ikke underlig, men det står her altså. Og her har du et lite, enda et lite signal på Guds store nåde. For du vet, det er slik at Rubens stamme, og Gads stamme, og halve Manasses stamme, de ville ikke inn i Kanaans land. De kom og sa til Moses, når speiderne kom tilbake og fortalte om de er veldig kjempende og alt det ramaldre der, så kom de og sa, kan ikke vi få arve landet på østsiden av Jordan? Du vet, de kom jo inn fra østsiden. Til å begynne med så skulle de ha kommet inn fra sydvestsiden, bare rett gjennom ørkenen, ikke sant? Så skulle de ha kommet inn. Men så er det altså at de må gå i 40 år, dette har vi vært inne på nå flere ganger. Og så kommer de da rundt igjennom ørkenen, og så i Sinai, og så videre, og så kommer de opp helt på den andre siden, på østsiden av Jordan. Og da er det at kommer et spørsmål fra Ruben og Gad og halve Manasses stamme, om vi kan få lov til å få land på den siden av Jordan. Så snakker Moses med Herren om det, så sier Moses, all right, bare gi dem land der. Men de kan få det kun på en betingelse. At de blir med de andre ni stammene inn og innta landet. Det er ikke sånn at de skal liksom slippe å kjempe mot de syv hedenske folkeslagene og bare sitte der og sole seg på den andre siden av elva mens ni stammer slåss. De skal være med inn og kjempe til alle har fått sin lodd. Så kan dere reise tilbake og bo der som dere foretak å bo. Jeg skal ikke utbrodere det nå, men så kan man si at Gud måtte være litt fornærmet, for han har sagt, jeg gir dere det landet i eie. Ikke sant? Som han ga til Moses. Så er det altså de forlanger, eller de vil helst av alt få et land på østsiden av Jordan. Det kan vi komme tilbake til en annen gang. Men det som jeg bare vil nevne i den forbindelse, det er at Gud i sin nåde sier at dere skal få tre tilfluktsbyer som det beser av mot å gå land. Disse tre tilfluktsbyene skal dere få i det landet som jeg egentlig ikke ga dere, som egentlig ikke var min mening at dere skulle bo i. Ikke sant? Så selv altså mennesker i sin, hva skal du si, i sin egen tanke, ikke vil gå helt inn i Guds velsignelse og helt inn på de premisser som Gud fastsetter, så betyr ikke det at man øyeblikkelig mister Guds nåde. Han oppretter tre nådesteder som de skulle kunne fly til hvis de i vannvære hadde tatt liv av noen og hevnen, blodhevnen og vendettaen kom i helene på dem og ville ta dem, så skulle de bare beinfly til en av disse tre byene. En for hver av disse tre stammene. Siden så opprettet han jo tre byer på den andre siden, for de som da inntok selve landet. Men det er bare litt apropos til det, at Gud, han er en nådig Gud. Amen. Og han strekker seg langt i sin kjærlighet og i sin nåde. Det er mange andre sider ved det, så hvis dere er interessert i sånne dybder i hvorfor det ble sånn, så kan vi gå inn på det en gang siden, men da ble vi jo aldri ferdig med denne femte Moseboka. Men det som jeg hadde tenkt litt på i dag, i hvert fall, det er det femte kapittel. Men Moses kalte hele Israel til seg. Det er ikke så lite det, kanskje 3 millioner mennesker. Det er ikke mange predikanter som har prekt for det. Man nevner de opp i tur og orden, Billy Graham og John Gesjo, og hva heter de alle disse store som har preket for så veldig mange. De har ikke vært i nærheten av det, vet du, som Moses prekte for. Han står der og preker, men så hadde han jo noen voldsomme høytaleranlegg. Gud ga han antagelig en røst som bar, eller så var det den gamle metoden at de repeterte det og sendte det videre. Men i hvert fall så står det at han kalte hele Israel til seg og sa til dem, hør Israel, de lover de bud, jeg taler for deres ører i dag, og lær dem å ta vare på dem, så dere holder dem. Det er disse tre ord som jeg vil bare understreke. Han sier, hør, hør. Og så sier han, lær dem og ta vare på dem. Det er ikke bare å høre det, men man må høre det så det klistrer seg fast et eller annet sted inn på hjerte- og hjernebarken, slik at man hører det og tar vare på det, lærer det
og så holder man det. Hvor viktig det er for oss som lever i dag å høre til alle syv menighetstidene i Johannes' åpenbaring kapittel 2 og 3, sier Herren, den som har øre, han hører hva ånden sier til menigheten. Det er veldig viktig. For Romerbrevet 10 og vers 17, dette kjente ordet, han sier, så kommer da troen av hørelsen, i vår bibel står det forkynnelsen. Men de fleste andre oversettelser sier sånn som riktig skulle vært, så kommer da troen av hørelsen. Og hørelsen ved Kristi ord. Jeg har notert med salme 85 og vers 9, jeg vil høre, sier salmisten, hva Herren taler. Ja. Og jeg tror det er det som gjør at vi er her i kveld, er det ikke det? Stort sett. Amen. Noen er kanskje her med å få synge da, men vi er her i hvert fall også for å høre hva Herren har å si. Og det er det som forsvinner i dag. Det er det som forsvinner, å høre fra Herren forsvinner. Så hører man i stedet for alle mulige andre røster. Det er sånn sett ikke noe nytt. Men det tiltar. For det er nemlig det hørende øret som er grunnlaget for all kristenliv. For all samfunn med Gud, både i det gamle og nye testamentet. I 1. Samuel, kapittel 3, vers 9, så husker du lille Samuel, unge gutten Samuel. Han ble våknet om natta tre ganger. Siste gang så sier han, tal Herre, din tjener hører. Mm. Og fra det øyeblikket at Gud talte til guttungen Samuel, så skjedde det en total forvandling av hele menigheten. Den sløvheten sånn som Eli og hans to sønner Hofni og Pinehas og de som samarbeider med dem, den sløvheten sånn måtte vike for Guds ord. Og det er veldig viktig, og det har vært gjentatt igjen og igjen. I Rombrevet 3 og vers 1-2 så står det, hva fortrinn har da jøden, og hva gagn er det omskjærelsen? Meget i mange måter. Meget i alle måter. Først og fremst dette, at Guds ord ble dem betrodd. De er det som dette folk har fremfor noe annet folk i verden. De fikk Guds ord. Alt Guds ord er kommet gjennom det tolvstammige folk. Alt Guds ord er kommet gjennom det tolvstammige folk. Det er det. Men det tolvstammige folk, nå er det noen som reiser rundt og sier at alt i Bibelen er skrevet av jødene. Det er jo alldeles ikke sant. Det er veldig lite som er skrevet i Bibelen av jødene. For jødene, det er den ene stammen, Judas stamme. Det er de som blir kalt jøder i Bibelen. At Berntsen og andre sånne Israel-friker reiser rundt og kaller hele Israel for jøder, det får jo være deres sak. Men Israels folk er ikke jødefolket. Israels folk, det er det tolvstammige folk, og det ble kalt Israel. Det var det Herren selv sa. Han satte navn på dem da de gikk ut av Egypten, så sa han de skal hete Israel. Israel. Han sa ikke de skal hente jødene. Jøde, det ble de først hetende da de var i fangenskap i Babylon, hvor det var et skjellsord, hvor folk i Babylon sa, nå er de kommet her, disse visne jødene. Og det var da en omskrivelse av ordet juda, for det var jo judas stamme i hovedsak som kom til Babylon, så de ble kalt jøder. Men jødene, de fikk ordet av noen jøder. Jødene fikk ordet av en som ikke var jøde, en som heter Jehova. Og han var langt fra å være noen jøde. Så kan du si at Jesus var heller ikke noen jøde. Jesus var ikke noen jøde. Jesus hadde ingen jordisk mor og ingen jordisk far, det sier Hebreerbrevet 7. Han var uten far og uten mor og uten ettertavle. Han var Gud selv, åpenbart i kjød. Gud la, som vi har hørt i bibeltimen, som er holdt om det, at Gud la et ferdig befruktet egg ned i Marias liv. Og han som ble født der, han ble aldri noen jøde. Han ble aldri noen av de tolv stammene. Han er selve opphavet til alt som er, også til hele Guds ord. Derfor er han kalt Guds ord. Han er kalt Guds ord.
Så kan du si at de som skrev mesteparten av Nytestamentet, for eksempel Paulus, han var ingen jøde, han var en benjamitt, han var Benjamins stamme. De andre profeten, de var av de andre forskjellige stammene, 12 stammene, og noen ganske få av dem også var fra Judas stamme. Men de var fra Levis stamme, og de var fra Naftalis stamme, og noen av dem var fra den og den og den stammen. Nå kom de. Men her er det altså at fordelen, som han sier, med det å være jøde, for de fikk dette navnet jøder, de som kom tilbake fra Babylon, og det var jo de som i hovedsak Paulus og de andre talte for, der nede i Israel, det var de. De 10 stammene var jo da allerede forsvunnet. 600-700 år før Kristus var jo de bortført og kom aldri tilbake igjen. Tiglath-Pileser, Salmanasser, disse assyriske kongene bortførte disse, og siden har de vært borte. Og derfor er det nesten ingen den er som kan redegjøre for noen ettertavle. Det er nå det. Men først og fremst det at Guds ord ble dem betrodd. Tenk hvilken ting Guds ord ble dem betrodd. At Gud valgte ut et folk til å være orakler, altså talerøret for Gud selv. Ja, helt fantastisk. Har Gud så siden kommet med noen nye ord? Nei. Skriften er avsluttet. Og vi hadde en serien for en kort tid siden, hva var vi kalte den? Med Gud i ordet, eller ja, Guds ord. Talte mange timer om det, om Guds ord gjorde ikke det. Ja, og da slår vi fast at det er ingen nytt som er kommet til, inget som er tatt ifra. Guds ord, det er fullkomment. Det er fullkomment. Nå hørte jeg just en som nevnte dette med Bill Johnson, som jo er en av de største forførerne innen den karismatiske vekkelse i dag. Pinsevennen trykker han jo nær til sitt bryst. Bill Johnson, som er øverste leder for Bethel Redding, og så ikke sant. Som mange norske karismatikere og ungdommer har gått på bibelskole der, og drar med seg denne jævelske ånden fra denne forførende menigheten og Bill Johnson. Bill Johnson, han sier at det skulle ikke være noen stor overraskelse, sier Bill Johnson. Det skulle ikke være noen stor overraskelse hvis jeg sier til dere at det ikke er alt som står i Bibelen som er aktuelt i dag. Men til gjengjeld så kommer Gud med nye åpenbarelser på utsiden av skriften som er aktuelt for vår tid. Ja. Da har man åpnet for alle mulighetenes muligheter, og det er jo det som den karismatiske vekkelsen seiler videre på, enten man vet eller ikke. Og vi har folk her i denne byen som vi bor, som tror på sånne ting, og som har ledende posisjoner i menigheter her i denne byen. Og det er ganske skummelt. Derfor så trenger vi også å friske opp det at vi står for noe helt annet enn det disse menneskene gjør. Noe helt annet. Så vi lever nok i en tid, og det er et veldig, hva skal vi si, et kanskje ømtålig, ømfintlig emne å ta frem da. Men vi lever kanskje i en tid hvor det Herren sier til Esaias i kapittel 6, vers 9-10, det faktisk oppfylles igjen, og til tider har det vært oppfylt på en spesiell måte, og jeg tror også nå i endetiden. Og der står det, han sa da, Esaias, han sa, jeg er en mann med urene leber, og jeg bor blant folk med urene leber, og mine øyne har sett kongen, du vet, han så kongen sitt på en høy, høy trone, og så er det at Herren møter ham, og da når Herren har møtt ham med denne gloen fra alteret, som har renset hans lepper, slik at hans tale skulle være gullende ren, renset fra himmelen, så er det, Herren sier til, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå? For oss. Ikke for oss treenighetene. Esaias så ikke noen treenighet. Hvem var de oss han så? Han sier, hvem skal jeg sende, og hvem vil gå for oss? Han så Herren alene sitte på en høy, høy trone. Og Jesus sier det om, senere i en av sine taler, så sier han, dette sa Esaias, fordi han så Herrens herlighet. Han så ikke treenigheten. Dette sier han fordi han så Herrens herlighet. Men hva så de oss? Jo, rundt omkring tronen var det serafer som fløy. 6 vinger hadde vær. Og de ropte, hellig, hellig, hellig er Herren, herskarenes Gud. Hele jorden skal bli full av hans kunnskap. Ikke sant? De ropte det. Så hvem vil gå for oss? Det er de himmelske sendebudene, Guds himmelske råd. Gud har ingen treenighet. Men Gud har engler som er større i makt enn andre. Det har vi også vært inne på når vi har hatt bibeltime om englene, hvis du husker det. Nå kom det.
Så gå av si og si til dette folk, sier han. For her, da sier jeg, sier, se her er jeg, send meg. Og da sier Herren følgende, gå av sted og si til dette folk, hør og hør, men forstå ikke. Altså, hør og hør, men forstå ikke. Det er det typiske i dag også. De hører og hører, men forstår ikke en millimeter. Det mangler ikke på at de hører, men det er altså ikke noen som har åpnet deres åndelige øre til å kunne forstå. Han sier, hør og hør, men forstå ikke. Og se, men skjønn ikke. Gjør dette folks hjerte sløvt, og gjør dets ører tunghørte, og klin dets øyne til, for at de ikke skal se med sine øyne, og ikke høre med sine ører, og dets hjerte ikke forstå, og omvende seg, så det blir lekt. Hvem er dette folk som man taler om? Som jeg sier skal preke til, uten at det vil ha noen virkning på dem. Ikke vil de se noe, og ikke vil de høre noe av det som Herren vil ha frem. Hvem er det? Det er det som han sa. Jeg bor iblant et folk med urene leber. Jeg bor iblant et folk med urene leber. Et folk som aldri hadde hatt en berøring, altså av gloen fra alteret. Og hvorfor hadde ikke det? De var ikke utvalgt til det. Det gjaldt altså de som Herren sier, gå og tal til dette folk. Når han skal tale til sine utvalgte, så sier han til mitt folk. Men dette kan han ikke mitt folk. Han sier, gå og si til dette folk. Sånn skal det gå med dem. Så disse versene her, la meg si det sånn, som jeg oppfatter det, det er at disse versene, som er gjengitt mange steder i skriften, i andre og ulike sammenheng, kan kun forstås i lys av Guds evige utvelgelse. Mange kalt, men kallet kom aldri inn, for ørene var for tette. De fikk aldri se, men de hørte, men de skjønte ikke. De tok ikke imot det. Deres hjerte var forherdet og forsløvet. De tok ikke imot det. Bibelen sier at dertil er de åsatt. Ikke sant? Disse er de som snubler i sin vantro. Peter sier det. Disse er de som snubler i sin vantro mot ordet. Dertil er de åsatt. Men dere, sier han, dere er ikke satt til det. Dere er et kongelig prestskap, en hellig folk, et folk til eiendom, kalt til å forkynne hans dyder, som kalt der for mørket til sitt underfulle lys. Han sier, de er satt til å falle, men det er ikke dere. Sånne vers kan ikke forstås hvis mennesker har en fri vilje. Det kan kun forstås ut fra Guds evige, suverene vilje med utvelgelse. De som ikke ser det, de går bare surr i hele Bibelen. De går surr i hele Bibelen, og dette er noen merkelige ord. I 2. Tessalonikerbrev, kapittel 2, vers 10-11, så står det om antikristens fremtreden, syndens menneske, fortapelsens sønn, så står det at han skal stå frem med all urettferdighetens forførelse for dem som går fortapt. For dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten så de kunne bli frelst, og derfor sender Gud dem en kraftig villfarelse, så de tror løgnen. Ok? Her står det altså at Paulus skriver til Tessalonike om endetiden, når antikristen, syndens menneske, fortapelsens sønn, skal stå frem. Så sier han at Satan står frem gjennom antikrist med, og falske påhet, med urettferdighetsforførelse for dem som går fortapt. Og så kan Paulus vite det. Når de store megapredikantene sier at i enden tid skal nesten hele verden bli frelst. Ja. Renard Bunke sier jo hele Amerika skal bli frelst, hele Europa skal bli frelst, hele Afrika skal bli frelst, hele Skandinavia skal bli frelst. Han profeterte jo det, så det spruta under denne løvsalsfesten, var det i fjor eller i forfjor. Visste ikke Paulus det? Visste ikke Paulus det? Når han sier at urettferdighetens forførelse for dem som går fortapt. Visste ikke Jesus at de fleste skulle bli frelst, og bare noen få skulle gå fortapt? Hvorfor sier han da at porten er vid og veien er brei, som fører til fortapelse, og mange som går på den? Jamen, du kan jo ikke vite det hvis mennesker av sin egen fri velge kan velge den smale vei. Han sier porten er trang og veien er smal, som fører til livet, og få er det som finner den. Jamen, er det bare rene gjetning? Hvis det er menneskets frie vilje, så sier det seg selv at det er bare ren gjetning av Jesus og Paulus. Men det var ikke ren gjetning.
De visste om den evige utvelgelse. Og de visste om hva som var mange og hva som var få. Så er det å forstå etter mitt syn. Derfor sender Gud dem en kraftig villfarelse, så de tror løgnen. Ja, hvorfor? Det er jo som han sier her, at han skal kline deres ører igjen, øynene igjen, så de ikke skal se og ikke forstå. Det er ikke rart at mange reagerer på det. Det er ikke rart at mange reagerer og sier, det kan vel ikke være sånn. Nei vel, men akkurat sånn er det. Det er jo urettferdig helt ifra utgangspunktet at Gud kommer til en ung gutt nede i Mesopotamia, Abraham. Han heter ikke engang Abraham, han heter Abraham. Ja. At Gud kommer til ham og tar ut ett menneske. Og i årtier er han bare én mann, ingen andre som Gud har kontakt med i hele verden. Kunne ikke Gud ha vist sin herlighet for noen her og noen der? Kunne han ikke det? Bibelen sier, Rombrevet sier jo det, vet du, den 9. kapitel sier, den han vil, miskunner han seg over, og den han vil, forherder han. Så står det ikke til den som vil, og heller ikke til den som løper, men til Gud som gir miskunnhet. Det er Guds suverene nåde gjennom utvelgelse. Han sier om Jakob og Esau, før noen av dem var født, de hadde bare lagt der og baska inn i sin mors mage, og der lå de der og var tvillinger. Tvillinger, unnfanget i samme øyeblikk av samme far, hadde samme mor, hadde samme 9 måneders hotellrom, holdt jeg på å si, der inne i magen. Alt dette her, så er det den ene tar tag i helen på den andre. Jakob elsket jeg, Esau hatet jeg, for at Guds råd etter hans utvelgelse skulle stå fast. Så tillod han ikke, at den ene helen trampa på den utvalgtes hode. Derfor tok han og styrte handa til det ene fosteret, og så tok han vekk beinet til den andre, som ville trampe i hodet på han som Gud hadde utvalgt til å være den som skulle føre arven videre, den åndelige arven. Ja da. Det er en Jesu lignelse som jeg har skrevet ned her fra Markus 4, som viser hvordan ordet, tror du ordet noen gang mislykkes, sånn at Gud noen gang står og sier, nei, det der gikk ikke. Jeg hadde brent at det skulle gå bra det der, men det gikk ikke bra. Er det sånn Bibelen fremstiller forkynnelse som at Gud står og klør seg i hodet og lurer på, kommer noen tro til å ta imot det? Sitter Gud liksom da i vekkelsesmøtet og lurer på om noen kommer til å bli frelst? Nei. Og englene har dekket bordene, for det er jo stor glede i himmelen om en synder som omvender seg, og de holder på å forberede den store festen, gledesfesten, over en eller annen synder som skal omvende seg. Så ble det ingen synder omvende seg, må de altså bare pakke ned hele blødkaken. For det var ingen. Det er klart, det er ikke sånn det foregår. Det er ikke sånn det foregår. Nei. Gud vet det nøyaktig alt sammen. Han vet det nøyaktig alt sammen. Han som fra begynnelsen forkynner enden, og som fra fordomstid sier, mitt råd skal fullbyrdes, og det jeg vil, det gjør jeg. Det gjør jeg. Sånn er det bare. Så han taler en lignelse til dem her. Så sier han sa til dem, dere, sier han til sine 12 som sitter der, dere er Guds rikes hemmelighet og gitt, men til hine, til de andre som er utenfor, sies det altså min lignelse. For at de skal, og så kommer han med det samme som til Esaias, så sier Jesus, for at de skal se og se, og ikke skjelne, og høre, og ikke forstå, for at de ikke skal omvende seg og få fordannelse. Nei, det er Gud som, Jesus sier jo dette her. Ja, men Jesus, nå må du jo være helt godt av sporet. Du er jo helt utenom alle vanlige, moderne vekkelsespredikanter. Men her står det at det er for at de skal høre og ikke skjelne, se og se ikke skjelne, og høre og ikke forstå, for at de ikke skal omvende seg og få fordannelse. Jeg leser fra Markus 4,12 og videre. Og han sa til dem, forstår dere ikke denne lignelsen? Hvordan skal dere skjønne alle lignelsene? Så sier han, så mannen, så ordet. Men de ved veien er de som ordet ble sådd i, og når de har hørt det,
kommer straks Satan og tar bort ordet som er sådd i dem. På samme måte, de som sås på stengrunn, det er de som straks tar imot ordet med glede når de får høre det. Og de har ikke rot i seg, men holder bare ut en tid, så blir det trengsel og forfølges for ordets skyld. Da tar de straks anstød. Andre igjen er de som sås blant torner, det er de som hører ordet, men verdens bekymring og rikdomsforførelse og attrå etter de andre ting kommer inn og kveler ordet, og det blir uten frukt. Og dette er de som er sådd i den gode jord, de som hører ordet og tar imot det, og bærer frukt 30, 60 og 100 fold. Ja, men hallo. Her er det jo, Jesus sier, denne såmann, han er jo bortimot mislykket. Ja. Han slenger noe korn i hytt og gevær, og noe faller på steingrunn, fauler kommer etter opp til. Noen faller på veikanten, der finnes ikke noe mulighet til å gro. Noen faller på tårnet, noen faller hit, og noen faller dit, og det blir bare fiasko. Mm. Vet du hva han sier? Han sier, sånn er det, og sånn er det bestemt. Det er ikke sånn at denne såmannen var en meget dårlig Herrens tjener. Men han understreker at de skal høre og høre og ikke forstå. Se og se og ikke skjelne. Så understreker han ved denne beretningen at det er bare noe som faller i den gode jord. Og av det er det tre forskjellige resultater, 30, 60, 100 fold. Det er Jesus selv som sier det. Det er Jesus selv som sier det. Så vi kan ikke fortvile om vi forkynner evangeliet og fauler stikker av med noe av det, og rikdomsforførelse stikker av med resten. Det, vi kan ikke fortvile over det. Vi må bare se det at det som Jesus sier, det er en trøst til alle såmenn. At sånn er det bestemt. Ifra Isaiah 6 er det bestemt at sånn skal det være. Så er det det å forstå Guds ord. Forstår Guds ord? Forstår vi Guds ord? Jeg vil ikke si det og si at jeg forstår Guds ord, men jeg forstår noe av det. Men det er mye av det som er skjult, og mye av det som må bli åpenbart, og som jeg håper Gud i sin nåde vil avdekke. Og mye av ordet som vi skal være forsiktige med å tolke, det er det profetiske. Vi skal ikke bare hive oss over enhver verdens begivenhet. Det er alltid noen som ringer til meg hvis Trump har vært i Nordkorea eller et eller annet. Hvor står det i Bibelen? Altså det skal liksom stå et eller annet sted i Bibelen. For hver eneste ting som skjer, så skal det stå i Bibelen. Ja da. Så folk leser Bibelen på sin måte. Men det som Jesus sier, dette har jeg talt før det skjer, for at han skal skjønne det når det skjer. Så en hel masse skriftsteder gjør vi lurt i å bare parkere og si, kjære Gud, når den dagen kommer, at dette er et skriftsted for timer inn for vår tid, for denne dato, for denne tid, så vil det åpenbart for oss. Inntil den tid, ikke la oss prøve å tolke det. Det er jo det alle disse predikantene opp igjennom har gjort, så sørgelig feil, og sagt at det er det og det er det. Og du er den hvor mange datoer for Jesus kom, og hvor mange predikanter, selv de mest kjente profetene i pinsevegelsen, sånn som gamle gode erverdige Sverre Kornmo, som jeg hadde gleden av å kjenne og ha mye godt åndelig fellesskap med. Han sa vel at hvis ikke Jesus var kommet innen 1975, så ville han bare ta hele Bibelen og kaste den i ovnen. Det var så mange ting, og mange sa jo år 2000. Hvis ikke Jesus kom inn år 2000, så er ikke Bibelen noe mer å tro på. Men så gikk tida videre, nå er vi jo 18 år over den tid. Ja da. Du vet, det viste seg han på veggen i borgen Susa, når Belsasar hadde invitert 120 av de øverste statslederne i verden til fest sammen med konen deres. Kjæringene, de holdt et eget kvinnemøte ved siden av, vet du. Du husker alt det greiene. Eller de var like før det da. Men så er det at det viste seg plutselig er han på veggen, som skrev noe merkelig. Og så tror vi kanskje at det var lett å forstå. For det stod skrevet mene, mene, tekel, ufarsin. Men det stod jo ikke det på veggen. Det stod ikke det på veggen. Det var Daniel som uttydde det. Forstår du? Det var Daniel som uttydde det til mene, mene, tekel, ufarsin. Og selv de skjønte ikke det, for det var hebraisk. Det var som gresk for dem, holdt på å si, det var hebraisk, de skjønte ikke det.
For de hadde ikke det hebraiske språket som et åndespråk. Og det hebraiske språket er et tetragramspråk, det vet vi. At det hebraiske språket er kun konsonanter. Så det stod ikke M-E-N-E, det stod M-N. Det var de to konsonantene. Mm. I neste så mene tekel, det stod T-K-L. Ene var borte. Ufasin, der står altså U-F-S-N. Ups. Så satte Daniel inn de vokalene som skulle til. For det måtte da ånden som en varelse få sett inn. Mm. Ikke sant? Forstår du? Ja. Og det er jo det som gjør at mye av Bibelen dessverre er, eller ikke mye, men om det er enkelt, så er det, som er feil oversatt, fordi at man valgte å sette inn feil vokaler i dette konsonantspråket, dette tetragramspråket, som er et konsonantspråk. Så de stod og så på disse underlige bokstavene, som bare var konsonanter. De var ikke vant til den måten å uttrykke seg på. Men Daniel hadde evnen til å sette inn vokalene, og så gi disse menneskene tydningen. Og jeg skal ikke si at vi må sette inn vokaler, eller at vi må holde på med noe greier i den stilen der. Men på pinsedag, så hadde ikke folk forstått tungetale. De kom og talte i andre tunger, men alle sammen hørte det ferdig oversatt. Forstår du? Det der miraklet på pinse da, det har pinsevenner tolka loddrett feil fra A til Å. Peter sa det gjennom Joel, og Peter siterte det. Det er dette, sier han, som Joel sa, at i de siste dager skal jeg utgyde min ånd over alt kjød, og de skal tale profetisk ord. De skal tale profetisk ord. Han sa ikke de skal tale tunger, de skal tale profetisk ord. Så alle sammen hørte nøyaktig, de fikk tunger og tydning i en og samme setning. Gud tok hånd om tunga og ga dem nøyaktig å svinge tunga til å si det den skulle si, men det kom ut på deres eget språk. Sånn måtte det være. Sånn måtte det være. Men la meg si at heller ikke i dag, altså der står Isaias og preker, han kunne like godt ha preket til en flokk med, til veggen, eller en flokk med melsekker eller melkespann. De skjønner, han sier, de ikke vil de høre, ikke vil de skjønne. Ja, men det var profeten den gang. Nei, til det vil si at det er sånn for profetene også i dag. Og det er kun profetene i vår tid som opplever det. De andre preker noe som aldri forstår. Du kan gå i hvilken som helst kirke, hvilken som helst menighet og karismatisk forsamling og pinsemenighet og hva du nevner, hva du vil. Du kan gå i hvilken som helst av det, så forstår alle verstlige mennesker, og alle forstår det. Men vi taler, hvis Gud gir salvelse, så taler vi et språk som kun de utvalgte egentlig forstår. Andre kan jo kanskje forstå sånn overfladisk og noe av det, men de forstår det likevel ikke. Jeremias 1, vers 9-10, da står altså Gud overfor en guttunge. Noen sier at Jeremias da, han var 9 eller 10 år gammel, 11, ja, de er litt uenige om det, men de regner ut hans levetid og de forskjellige begivenhetene, og når han døde, da er det den kongen og ditt og datt, så fant Gud at da Guds ord kom til ham, der i det første kapitlet, så var han bare en liten guttunge. Herren rakte ut sin hånd og rørte ved min munn, sier Jeremias. Det er nummer én, det er at Gud rører ved munnen. Og Herren sa til meg, se, jeg legger mine ord i din munn. Ok, ja visst. Hva skal jeg bruke dine ord til da, Herre, kan han kanskje innerst inne tenke. Du legger dine ord, Herre, i min munn. Og hva slags ord er det? Så sier han, se, jeg setter deg i dag over folken over rikene til å rykke opp og rive ned, til å ødelegge og bryte ned, til å bygge opp og til å plante. Han sier, jeg har gitt deg ord som river ned og bygger opp. Jeg har gitt deg ord som planter og rykker opp. Forstår du? Det er ord som Gud har gitt. Ikke bare til frelse, men til forherdelse. Og så videre og så videre. Ja. Så er det spørsmålet fra 1. Mosebok 3, vers 10. Der finner du gamle Adam.
og gamle Eva. Gamle var de kanskje ikke. Hvor gamle tror de var? Og de tusler rundt der med fikenglassbuksene og folkeskjørte som visner og ramler. Hvor gamle tror de var? Det er det ingen som vet. Det er det ingen som vet. De ble skapt inn i en tid som alder ikke nevnte. Det ble bare nevnt hvor gamle var det når de døde. Men alder begynte når kroppen begynte å forfalle. Når døden begynte å gjøre sin gjerning i dem. Adam var jo 30 år antagelig gammel, 30 år gammel da han ble skapt. Og Eva ble jo tatt ut av siden på han. Hun lå jo bare skjult inn i han hele tiden, så hun var også 30 år gammel der hun sto. Så hvor lenge de hadde levd i det legeme som ikke synd, sykdom, degenerering, ingenting hadde virket på dem, før syndens makt, for med synden kom sorg og sykdom og død. Da kom de nedbrytende kreftene. Ja. Så hvor lenge de levde, det er ikke så godt å si. Men det, i hvert fall så roper fyren ut ifra buskasset, så sier han, jeg hørte deg i haven, da ble jeg redd, fordi jeg var naken, og jeg skjulte meg. Det kan hver eneste prest rope fra sin busk i sin kirke. Jeg hørte din røst, da ble jeg redd og gjemte meg. Gjemte meg i teologien. Gjemte meg i kirkeorganisasjonen. Gjemte meg i dette religiøse buskas og jungelen som jeg er født og oppvokst i. Forstår du? Veldig mange er redd for å høre Guds røst. Veldig mange er redd for å høre Guds røst. Ja, da ble jeg redd. Men det er ikke vi. Vi er ikke av de redde og de vantro, men vi er de som tror Guds ord. Altså, troen kommer av forkynnelsen.